Her skal den første skal svinges inn. Kan bare gjøre sånn, filme både mål og det der, vet du. Sånn tid på dette her kameraet, så kunne du sikkert hvor lenge vi har filmet. Oi! Thank you.
Oi! Martin Ronaldo onsdag nesten. Nesten Martin Ronaldo onsdag der. Thank you.
Jeg tror en butter. Ja. Hey, men, det er så godt å zoome sånn. Ja. Vi går bort og sender mygg. Vi går bort og henter de andre. Kjempe. Hvis du sier at det er 5 minutter igjen, så får du stå og filme deg. Nei, du sier det bare. Du sa at jeg var hjemme. Så sa du ikke det. Det er 3 minutter.
Det synes jeg at jeg gjør det. Ja, det var så sådan det. Ja, det er det er så nærmere. Det er så nærmere. Kom ut da. Stiger ned. Hæ? Fortsett sånn.
håller på den här tekniken. Ett vant kan förtal lägga. Ja. Kan man så lägga. Ah, det ser ingen mot det. Ja. Tendens att sitta där. Ja, han håller han så jävla länge. Det får man inte så mycket då. Ja, men det är inget så hot med över den reglerna. Han går vall. Det har jag sett nu är det. Så fortsätt nu. Hej.
Nei, skyt av det! Skal vi gjøre det så jævlig vanskelig? Nei, det kommer! Nei! Jeg får kanskje Eiland skyte der. Det så jævlig vanskelig. Kom her, Leddy. Nei! Oi, ei. Hei! Det hei, sa jeg. Hvordan dager for seg? Yeah.
man heter. Han överför stoppe. Simonsson. Du måste göra något jag har för sig. Jag vill bara få ta honom. Vad är så här? Nej, ut. Jag ska zooma in här skit. Thank you.
Solé. Huh?
kan jo sitte her oppe. Bare se det der. Sett deg ned der, altså. Så greit å sitte her, altså. Det ikke det, altså. Ok, du helt fint, liksom. Det presser jo alt. Det er en skamstort slå. Nei, ta den, ta den. Det er sånn halv. Så ser du det der? Ser du det der? Nei, Viggy. Ser du det der? Det er små. Det der med kakke på den ferdig. Masse. Takk, cirka midt på. Ser du det? Midt på. Ser du den der masten? Den sverde lysmasten, sant? Hvor vi flytter, ja. Nei, så midt. Nei, men så midt på den, sant? Bare gå og gjør den sånn midt på. Så det sånn lite hakk, ser du det? Kom til pistolen. Nei, jeg ser det ikke. Jeg blinde. Pistolen, kan du... Jeg ser ikke, jeg ser ikke. Så. Ok, se for deg. Så ustabilt turkisk tårn. Og så var Jesse sant. Han var han høydeskang, så visste ikke mer, sant? Så skulle han opp der. Gikk han opp, da. Det var sånn midt i, sånn, så roer det der, sant? Jeg hadde drita med sånn. Og så er det evig når jeg legger, det visste ikke, da. Så var sånn, Jesper, kom du der, du kan ikke komme opp der hvis du er redd. Nei, jeg jobber oppe der, jeg var livredd. Slipp meg, kanskje. Kjør, kjør, kjør! Takk for aldri å vinne mer enn 2-1 i dag. Jeg ser det rett ut. Vi er klare nok for meg. Eller var det vi hadde samlet opp med? Hvor spennende dere vet? Hvor spennende dere får i sesongen. Jeg kan ikke snakke om samme dagen. Det er jo en del forrige sammen. Ja, det er veldig bra. Ja. Jeg liker ikke at jeg hører at de hører alt jeg sier. Nei, det er skummelt. Jeg har ikke kommet til å se på denne videoen, jeg tror. Ja, det er det. Det er konstruktiv kritikk. Er det beredning? Jeg går. Sletten er det utsida... Sebastian, ja. Nei, utsida renningene. Han er alltid sånn. Nei, han er sånn lys, men hopper når han lukter ballen, ikke sant? Ja, ja. Jeg er fotudert. Ja, jeg liker det. Kanskje. Kommer du? Hvor? Kommer du? Hæ? Kommer du? Kanskje. Jeg liker ikke fysisk trening, liksom. Jeg liker bare i fotball. Jeg liker ikke. Hæ?
Føler vi klar til å prøve. Kanskje sette kameraet der, for det er mest kjøp på den siden. Ikke! Hvem er det som gjør det? Ovi! Fyre! Tenker du at du så liksom litt? Vi var nede. Alt der oppe. Det er ikke så, hvis jeg ikke har lyst til det. Thank you.
tid har du reist til? Stop!
tvil. Kanskje. Av og til, sånn sjelden, men av og til. Nei, ikke av og til, veldig sjelden, veldig sjelden, sånn. Kommer du opp? Jeg klarer ikke å sende tabell eller kjøkken. Jeg bare venter til det. Nei, det var ikke det. Du var ikke det da, men i første gang natt. Så var det... Han var det Øyvind og han var enda det da. Jeg stod og kranglet. Stod sånn skikkelig på han da. Så jeg kjekket ikke snakket, men plutselig viste han deres balans i. Han sa sikkert sånn. Du har jo faen ikke baller, sant? Ja, altså, nå tror jeg nesten mye som en liten baller, så har du ikke så gammel med. Nei, alle der gjerne står det. Alle med sager, alle som mest står der, sager. Men det er så det, og de var... Du har liksom noen andre som kranglet, så det er ikke så mange merker det. Ja. Det var sånn ingen andre der, kanskje. Jeg merker det, men jeg er Tom, det. Tom, du. Merker... Åh! Åh! Nå, så fri, fikk jeg til. Ja, det er... Ja, ja, veldig bra. Det er bare litt bent, da. Det er skikkelig. Ja, hvem Stenjoni er da? Nei, jeg vet ikke hva jeg var. Vi var alltid vært med, jeg har ikke vært med noen små feier. Jeg var med dem på Danakøp og sånt. Ja, hvor mye tar du? Nei. Det var dumme, ja. Jeg er kald. Ja, kjøy. Jeg tåler ikke sånn. Du tåler ikke sånn. Jeg er redd. Hvor er det bra? Nei, jeg trenger noe sånt. Nei, det er han ikke. Jo. Nei. Ja, men når du filmer så, det var sånn jeg gjorde nesten. Det er det. Det er ikke, ja.
den passningen. Åh, den stikker han der. Åh, det goal! Ja, et direkte rekke. Summa. Edvard Kratzapia. Nå skal jeg hile og sikre ut på. Følg meg. Følg meg, Elias. Og nå er det tid for meg. De to siste måneds spillere. Ja. Det er ikke noe veldig som har blitt utenfor. Ja. Sist måned og sist De tog han vekk. Det må han ikke dyrke. Ja. Og så er toppskåret står. Han når den faktisk. Imponerende. Det er det veldig gjerne gjør så ofte. Ja. Det er farlig spørre mot. Etter skyt. Dunk. Det er køtt med Espen. Dunk. Sånn, det er faktisk akkurat det som er køtt. Adrian Genuin, den er sterk. Eddie er sånn som kommer opp. Hvem er Eddie? Eddie er sau. Nei. Jo. Hæ? Eddie er sau. Han spiller buss. Sau er sånn 30 stykker. Eddie er jo... Ja, for jeg var da jo sterk. Ja, det er ikke... Han er jo sterk. Han er jo sterk. Ja, han er jo liten. Ja, han er jo sterk om 3, sikkert. Shaqiri. Ja, Shaqiri. Det er bare rart, så gjør det fint. Ja, se der! Se Shaqiri! Ja, det må... Hvem er Ola? Ok, jeg kan ikke være med på dette her. Hvem er Trubben Ola? Tonning! Krenkelse. Nei, det er ikke skrevet.
reide det, og ikke reide meg for det, begge for. Du vet, dødskjøsten. Dødskjøsten er så stille på hoppøve. Ja. Da det ikke reide meg for det, begge for det, samtidig. Det ballen og hoppene, på et eller annet vis. Men ja. Det sånn Neymar også, ja. Jeg tror det hadde vært først etter du kom. Men det er egentlig, egentlig lettere å gjøre et par skikkelig reivoblikk. Ja, det er egentlig det. Derfor er det litt løye. Ja, men en kjoppe får han gjennom høyt. Det er kanskje man ikke får han så høyt. Så en kjoppe får han gå rett til. Ja, det er sånn. Gå rett til litt. Nei, det er jo rett til hvert fall andre folk. Hæ? Ja, det er sånn. Ja. Ja, men da må vi bare feste da, for å se. For den er jo nærmest. Er du klart? Det er ikke min, jeg er for å finne den. Feste. Det er noen valgte. Det er greit å snakke sånn, ligger der. En annen lid. En annen lid. Det er tydelig fort her. Jeg har workweight sånn. Sletten? Workweight sånn, ja. Sletten. Han prøver high low, men egentlig high medium. Ja. Jeg prøver egentlig å ha medium low. Ja, men så er han egentlig... Prøver han å ha mindre work? Jo, faen. Nei, han prøver. Men han er egentlig high medium. Ja. Kanskje bare det er en kvide mann igjen. Hæ? Hva? Kanskje bare det er en kvide mann igjen. Jo, han trenger ikke å hudfare, eller... Ja, bare det er hudfare. Ja, det er hudfare. Han hadde fått ut, så hadde det vært ikke vært så mange folk å se. Det var sånn at han sa, sånn at han sa. Kjør meg, det var ikke min leil, egentlig. Jeg tenker kanskje Delo Feu om 50 sekunder. Hvem? Delo Feu. Sett? Ja, nei, sletten er faktisk Delo Feu. Ja, Delo Feu, bare med... Nei, ikke 5 star. Nei, han er 4 star. Bare Delo Feu, Delo Feu. Det er en på hullet innpå. Full hullet. Delo Feu har høyre. Hæ? Ja, men han spiller litt høyre og venstre. Ja, ok, greit. Ja vel, da kan vi gå videre til Adam Hage. Hage Blanco. No doubt. Blanco? Blanco. Ja. Tore. Jo, 28 i pace. Oi, stor stark. Han er ikke så sterk. Nei, han er ikke så sterk. Nei, ikke David Silva. David Silva er mye mindre. Adam, du husker Adam er jo snart en godt. Eller Adam er 80. Ja, han er sånn bitte av som er 2, men jeg tror han er 69. Ja, det er sant. Det tror jeg. Han er litt dritig. Ja, men da må du være en som er litt seier. Det er jo synd. Bare ikke helt. Ja, kanskje. Kanskje på en måte, ja. Kanskje. Sletten vinner ballen høyt i ballen. Ja, men er ikke Adam litt mer glad i å score enn Øsve? Ja, det er jo faktisk. Jo, kanskje. Men ja, men... Øsel er litt høyere enn det sengen. Ja, ok, Øsel er ikke så dum faktisk. Jonathan Brunus er Tony Kroos, det er ikke tvil om. Det er ingen andre spiller som ligner mer. Han så litt pace. Ja, kanskje. Ja, det er så lik... Ja, han er ikke så trein, men sånn aktuasjon, så er det ikke sånn. Men så er det sånn... Enormt bare sikre. Lyst hår, han er veldig like Tony Kroos. Il er Emil Heskey. Nei. Jo, det er fornavn han har i lag. Negredo. Nei. Hvem er Pelle? Hvem er Pelle? Nei, for de er ikke store. Pelle er ikke. Ja, han er litt høyere. Enn så litt. Charlie Austin. Charlie Austin? Ja, faktisk. Det er faktisk ikke så dumt. Enn så litt høyere, altså. 1,84. Il? Ja. Han er 1,85. 1,86. Nei. Bare bort. Maradona alene. Din tag er snart kamera. Ja. Det er et par sånne... Jeg tror også det er et forspillstid. Cool. Okay.
bil. Han var en styr. Så en 85. Så jeg har en skuffer. Kjellig mye. Først var det ekstra lite, eller ombitt? Nei, sånn 69-68. Hunt var det? 70. Nei, hutler er litt mer bein og ille mye mer. Hunt eller rød, så? Ja. Husk hvor stor og sterke fysisk er. Hva er det? Ja. Den er. Det smager jo litt. Dwight York? Jeg skal ikke si Dwight York. Nei. Jeg skal ikke så mye på det. Ja, jeg sa Eski. Han heter Vilt og Fornavn. Eski god tiende, når han har, ja. Jeg tror vi da, nøye. Der. Åh, hva er det han gjør? Åh, skuffet. Han har høyt aggresjon av fattig ut. Hvem? Jeg har sagt... Kanskje var det nøye som er Kiro? Jeg har sagt Eski. Kiro er Kiro venstre. Ja, ja. Da må det funke det fint. Nei, men Kiro... Ah, begge er litt beautiful da. Det er det. Ja, men Ida har ikke fått et skjegg i henne, altså. Ja, men det kommer, det kommer. Det kommer, det kommer. Ja, hun var bedre. Kiro. Ja. Åh, det er den veien. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Fredrik Wold? Ja. Ingen Fredrik Wold, jeg ser helt på deg. Høyvind. Han der. Ja, jeg kan ikke hjelpe deg med... Ja, bare se på deg, liksom. Han er ganske raske. Ja, han er veldig raske. Fint steg. Steg. Ikke det hjertet, da. Han skiller ikke noe igjen, eller? Nei, han skiller ikke så mye. Var litt så... Fine hendene. Hva du sa nå? Jeg hører ikke så. Blind. Blind? Sa du hva du sa? Jeg vet ikke. Hva sa du blind? Nei, jeg sa det. Jeg sa ikke det. På høyre ving. Ja. Kjør igjen den. Åh. Nei, hvem er kraske for cheeky? Åh, fint gjort. Hei, nedbett. Jeg tror det. Nei, jeg er ikke sånn. Ja, men det var det. Ja, godt. Hei, hei. Høyre kan drite skill. Ja. Men med god pace. Ja, i sånn midt, sånn 72, liksom. Hvis du fatter. Jeg bare dribler den, eller sånn. Det er egentlig... Det er mer enn OP. Det er ikke en pace. Det var ikke kraftig bekke med deg. Ja. Ja, kanskje. Ja, ja, ok. Den er jeg faktisk... Åh, trull. Det er ikke kraftig. Ja, 90. Ja. Den er jeg faktisk. Ja, jeg er enig. Ok, jeg har ikke hatt lamp. Som virkelig ser den, den har vi gjort, så jeg kan følge den. Det går hjem på OK, men det er det mye. Hva da? Ja, nei, ja, men han er så virkelig ser den. Han er jo en liten lam. Han er en lam. Ok, det er faktisk lam. Ja, jeg er opp på en måte. Jo, så er den cirka samme høyde, faktisk. Ok, den er nok enkelt. Hvem er Einar? Einar Lye. Hvem er... Arnautovic. Ja, jeg skal akkurat si det. Ja, jeg er selvfølgelig Arnautovic. Den er egentlig veldig enkel. Einar selv liker godt å samlinge seg på Bottmore, han er spist. Nei, han er kanten til Sønderland. Bottmore. Jo, han liker Bottmore. Jeg vet ikke. Hvor står han? Åh, den er god vassen. Ja, ah, den er faktisk solid vassen. Der er det åpne setten. Sende pølsebu og frispark. Hvem er Erling? Erling Haaland. Den der... Han er blitt høyere, han er høyere enn meg. Ja, ja, han er 186 enn 20. Sånn, så... Ja, ja. Så det er høyere. Ja, det er høyere. Han er jævlig høyere, altså.
så var det høy. Ja, kanskje. Ja, det er venstre. Ja, fuck. Se, venstre hodet. Nei, det litt, de føles galt. Det er ganske høye. Ja, det føles litt galt. Norsk hodet er bra. Ja, det er på en måte så likt. Ja, det er høye skjul. Så begge to er nok raske, ja. God timer, offside fell da. Er det League of Rockrates? League of Rockrates, at du sa mine da. Den er gitt. Så alt tenker jeg ikke på sånn, det føles ikke. Ja, ja, det er bra. Ja, det er bra. Ja, ok, det er ikke stort. Tordande. Tordande. En liten snacks. Ja, men det er noe forstå, Bekka. Han er faktisk forstå. Wilhelms. Oi! Ja, vi heter Wilhelms. Han er rød. Ja, ok. Oi, du, jeg må gå. Jeg har tilbake jakken til Link. Jeg må ikke ta litt snart. Vi gjør seg rundskjellig, du. Jeg er på maske, ja. Han har aldri styrer. Tristig. Ja, fortsatt kjempe. Ja. En god venstre på. Ja, ja, men... Ja. Det er blandingen, jeg tror. En finn en. Du må finne en til å komme ut. Ja. Det er ikke så mange. Altså, en forstår. Det er veis der jeg forstår, men han er... Han er... Og han er... Ja. Og jeg tror de forstår, de må bare finne noe inn med forstår. Det er sånn 75 peser. Ja. Og så var jeg ganske lite. Fyre eller femme? Kjøs. En liten venstrebekk. Åh, bra gjort. Åh. Ai. Den tror jeg var for langt. En liten venstrebekk. Den er jo også ganske liten. Ja, den er litt ganske ganske. Ja, det er ikke så bra. Er han ikke så bra? Nei. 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 Nå er det galt, egentlig. Nå ryger snart batteriet. Han er mye skadet. Han er vårlig skadet, ikke? Neutra. Kanskje. Vendingen. Du, nå ryger det her kameraet sånn. Blinker på skjermen her. Bare en gang jeg filmer det akkurat, så har du frisvakt for 35 meter. Så han tenkte at batteriet ryger når han skårer. Så han ryger rett fra han selv skårer. Det springer alltid. Så bak igjen da! Nei, jeg ringer bare litt sånn. Nei, ikke gutter! Nei. Oi, kjenner vi! Han... Lige ballen i beina. Ja. Hvordan er det da? Ganske gode beina. Nesten sånn. Det er ikke min eller. Så kanskje også høy eller? Det er liksom... Hvordan? Hvor er han? Om de tre? Ja. Han er liksom nøye, han kjenner meg her. Jeg har sikkert veldig god kose, ikke veldig med ball i beina. Føler du på ting, eller? Nei. Det er sånn... Det er ikke så mange. Det er sånn tyske... Tyske... keeper i en annen plass. Ta sånn tunnel på en keeper, på tunnel på deg som kommer. Spissar han. Ja, Grusi må starte, han tok tunnel på deg. Det er litt sånn. Er det ikke hvem det er? Ja, det er det. Og så har du sett han så har ballen ut før 16-meteren. Så vil ta den med seg inn. Han prøver å se en blass i. Nei, ikke bare han prøver å vippe den opp og så.
Jeg får bare. Han pleier ikke på som meg. Han sa noen kikker. Han pleier ikke på deg kikker, ja. Men jeg styrer ikke på kikker da. Sett! Hiver da! Dette han. Hei! Det han som dukte fra en gang. Fin klapping. Klapper bare for å... Klapper bare viser det her. Han må... Merk hva det Det er jo sånn.